Så Norman Høster og skal til kjøkken og lage mat. Vi eksporterer næringsstoffer som blir tatt opp fra jorda, så vi må ta dem tilbake. Det er flere måter å gjøre dette. Du kan gjødsle. Du kan gjødsle med kunstgjødsel, du kan gjødsle med hønsegjødsel. Ellers du kan også bruke urin, som er en veldig god gjødsel. Det er tilgjengelig hver dag, og det finnes nesten alt i urin. Så det som er viktig, at det må tynnes ut 20 ganger. Det er halv liter her, som jeg tømmer i en 10 liters bøtte. Og det er halv liter. Til plantene som trenger ikke så mye næringsstoffer, du kan tilsette kanskje 2 ganger halv liter, så i løpet av sesongen, så det blir 1 liter per kvadrat per sesong. Gresskar, jeg går opp til 3 liter per kvadrat per sesong. Så det betyr at jeg skal tilsette 6 ganger 500 milliliter, og mellom hver gang jeg lar 3 uker minst. Og jeg gjødsler aldri, jeg stopper å gjødsle 2-3 uker før jeg høster. Litt urin til gresskar. Når man tilsetter urin, du gjødsler plantene, så det er plantetilgjengelig næringsstoffer. Det er en annen måte å gi tilbake næringsstoffer når du eksporterer ting. Det er å bygge fertilitet i jorda. Det tar mye mer tid, og i stedet å mate planter, du mater jordlivet, som skal spise opp umodnet kompost, og så skal bygge fertilitet. Det tar tid, men hvis du tilsetter hvert år kompost, du kan ha en langtids fertilitet og en veldig god jord til slutt. Så jeg prøver nå å bruke mindre og mindre urin, og jeg tilsetter mye kompost hvert år. Så ofte jeg dekker jorda med en slags mulch, og det er det jeg bruker til å mate jordlivet. Så jorda er beskyttet, og det er mye mat til jordlivet. Så på en måte det er kompoststeder over hele hagen. Hver enkelt bed er en kompost. Så jeg tilsetter minst 2-3-4-5 centimeter av dette, og det beskytter jorda. Her jeg har gjort det i fjor, men du ser at alt ble spist opp. Så du ser ikke noe så mye organisk materiale, og her det er mest mineralmateriale, men mold med mye. Så sånn blir det. Hvis du kommer neste år, det blir spist opp. Så hvordan jeg lager den, er et oppskrift som fungerer ganske bra, og jeg bruker avfall fra nærområdet for å gjøre dette. Jeg kan vise dere. Så når man lager kompost, hvis det er en kald kompost eller hvis det er en varm kompost, du vil ha en karbon til nitrogen rundt 25-30. Hestemøkk i seg selv, bare den, der er allerede en karbon til nitrogen på 25. Så den er perfekt til kompostering. Det finnes mye hestemøkk, det er mye hestegård, og de bare samler hestemøkk. Og de er alltid veldig glad hvis du henter det gratis. Ofte når du henter hestemøkk, det blir mye flis i dette. Så det betyr at det blir mer karbon, og du må tilsette litt mer nitrogen for å ha den riktige karbon til nitrogen forhold. Det man finner med for eksempel hønsegjødsel, hønsemøkk. Så her det er hønsemøkk, som jeg har hentet fra en gård også, og du trenger ikke så mye for å øke, fordi det er veldig høy nitrogeninnhold, så du trenger ikke så mye for å øke den CN-forhold. Hvis du starter en stor volum, eller nok materialer, det skal opp i temperatur. Så jeg lager mye av dette, og det er det vi har sett i hagen, jeg dekker jorda med dette. Så jeg går opp i temperatur i en slags tromler, og det hjelper med temperatur, å gå opp i temperatur, det gjør prosessen kortere. Ting går fortere med temperatur. Så hvis du vil ikke gjøre det høy temperatur, det skal bare ta lengre tid. Men her er et oppskrift hvor jeg bruker mye hestemøkk som er ren, hestemøkk med litt flis, og jeg har også hønsemøkk.
for meg, men det er ikke til alle. Jeg bruker litt biokull i dette, for det blir en bedre kompost til slutt. Og her har jeg litt kaffe fra kantina. Så hvis jeg blander hele dette i den tromler, som jeg har gjort akkurat det samme i går kveld, det var for 15 timer siden, det går opp i temperatur i 12 timer. Så her, hvis vi går i dette, det er allerede rundt 50-60 grader allerede. Jeg har ikke termometer her, det er 65, tror jeg. Og her det skal nedbrytes, og vi skal ha en varm prosess i kanskje 10 dager, 15 dager. Og når det går ned i temperatur, jeg bruker den ikke til å blande jorda, men til å dekke jorda. Og det er det som skal mette jordlivet. Kompost etter at det blir opp i temperatur, det er umodnet. Så det er bare 20 dager kompost. Og det er ikke noe jeg anbefaler å blande jorda, fordi den trenger tid til å modne. Så hvis du vil ha en kompost som blandes jorda, du skal la den modne et år. Og ting har tid til å mineraliseres, og pH-forhold skal gå litt ned. Så det blir bedre. Men hvis du ikke blander i jorda, det er ok å dekke med dette. Hvis du ikke har tromler, det er fortsatt mulig å lage varmkompostering. Vi kan bli med. Så i sommeren, hele matavfall, jeg får mye matavfall fra huset og fra nabo. Så alt tømmes her og mater hønene. Jeg er veldig god til å spise nesten alt. Og jeg lager mye jord hele sommeren takk til hønene. Det jeg gjør for å lage mye jord, er at igjen jeg henter mye hestemøkk. Og mat som ble ikke spist opp av hønene, som løk eller banan eller andre ting, jeg vil at det komposteres i varmprosessen. Jeg kunne starte den i en tromler, men jeg gjør det her. Du trenger ikke en tromler for en varmprosess, du trenger bare nok materialer. Så igjen jeg henter hestemøkk, jeg legger hestemøkk i bunnen for å isolere. Jeg har en pølse eller en stor ball med det jeg vil ha i midten, og jeg dekker igjen med hestemøkk på toppen, som jeg har gjort i går. Så hele haugen er ikke varmt, men rett i midten det er veldig varmt. Og du kan se på termometer, selv om jeg har startet klokka 9 i går, det har vært over 15 timer, og det er på 70 grader nå, uten tromler. Du trenger bare isolasjon, og isolasjon takk til hestemøkk. Takk til nabo og til bønder. Jeg får tilgang til et felt hvor jeg kan utvikle kjøkkenhage. Og her er jeg en måte å starte nye seng uten å arbeide jorda. Bare å tilsette papp, kompost og treflis. Så jeg har laget en ramme ut av tre som hjelper meg bare å starte et ben, men det er det samme ramme som ble brukt til alle sengene. Her jeg valgte å ha en ramme som er ganske lang, 5,40 og 75 cm bredt. Og det viktigste for meg, 75 cm bredt, det er godt nok for jeg kan jobbe sånn for eksempel. Så jeg legger 2 lag med papp under, jeg fyller den, og jeg skal fylle opp den ramme med kompost. Og i midten jeg skal ha treflis, så alt ble dekket av papp, og det er bare for å drepe ugress i begynnelsen. Og når treflis er her, du kan fjerne ramme og flytte den til neste seng for å starte en ny seng. Og det blir det samme måte som ble gjort her. Og det er en god måte å starte ganske effektivt, det er fortsatt litt jobb, å starte mye kompost med en gang, mye kjøkkenhage med en gang.